Industrialisering og kullgruvedrift skapte nye arbeidersamfunn, nye tettsteder og nye byer. Fedre og sønner under bakken i helsefarlige, lange og dårlig betalte arbeidsskift. Noen av dem ble igjen der nede. Mange av dem levde korte liv. I disse samfunnene under et lag kullstøv vokste det fram en korpsånd, en sans for messing, et jublende behov for å blåse i takt. Instrumentene var rimelige i produksjon, raske å produsere. Blåserne holdt seg samlet om musikken, fikk kulturell dannelse og var mindre på puben. I hvert fall var det det man håpet. Og rundt 1930 virvlet tonene fra over 20 000 brassbandmedlemmer opp kullstøv over de britiske øyer. Streikende gruvearbeidere samlet seg bak messingblåsernes marsjer, i takt for arbeidersak, gjennom trange gater, foran de stengte fabrikkportene, forbi astmasjuke smårollinger og bekymra mødre på trappene, utenfor de smale dokkehusene i gruvearbeidernes byer. Death or glory. Til slutt går vi en sølete vei langs grønne hekker. Vinden fra Nordsjøen finner alle gliper i tøyet, og huden blir kald der trøya ikke er stappet godt nok ned. Regnet pisker husveggene, og folk løper fra dør til dør.
En arbeidsdag over. Folk har slengt i seg middag, og vi kan se lyset fra puben bortest i svingen. Våte klær og sko legger lokal i damp, instrumenter opp av kasser, stoler og bord ryddes. Den lange arbeidsdagen ligger langt bak, og selv om det bare er noen få timer til fabrikkfløyta går på ny, fortrenges behovet for hvile. Beina løsner fra knærne og ned, Irland stepper. Arbeiderklassens steppdueller på fritiden ble våre dagers Riverdance. Prøv det selv, det er kjempevanskelig. Thank you.